de alle best og jeg synes og plant er popcorn for det. Det er for at det ikke skal bli for mye å gape over på en gang, kan du si. Ja. Derfor så har vi delt opp det i at ettåringene har kildesortering og kompostering. Og toåringene har plantedrivhuset og dyrking. Og så har vi treåringene som har biologisk mangfold. Fireåringene som har trafikk, og femåringene som har naturopplevelser. Men det er jo ikke sånn at de bare er inn på det ene området. Det sklir jo over i hverandre, og så har de jo med seg det hele veien opp i barnehagen. Lampa, altså mamma og lille pappa, ja. Nei, det er ikke det. Og så, til og med så har vi funnet flasker som vi har pantet. For jeg vet ikke, så ødelegger vi litt av jorda. Men det blir jo en del av hverdagen. Vi har jo klart å få det inn som en del av hverdagen. Og mye av utetiden så gjør vi jo mye av det her også. Spontant med å gå og plukke søppel, eller ser at vi hopper opp med ting, så kanskje vi må gå og pante flasker, eller sorte det videre. Så vi synes vi har begynt å få det veldig godt inn, da. Og ungene er jo veldig ivrige, de kommer ofte og spør selv også. Men det her er veldig smittsomt blant alle ansatte, synes jeg. Altså, det her er jo noe som interesserer oss alle, og det er veldig enkelt å få med ungene på det også. For det her ser de jo hele tiden når de er ut, og det er kanskje noe de starter opp med, og det med planting og såing og kompostering er jo egentlig ganske enkelt å ta fatt i det. Det er jo noe som kan starte med på våren, og så skjer det jo fort framgang utover sommeren og høsten. Og ikke minst det, for det bare med det å sanke ting. Altså som agurk, tomat, bær, så sånne ting som er stas. Ja. Og så har vi jo ansatte som er veldig engasjert i det, og det smitter jo over på oss andre også. Så ja, de må bare få lov til å utfolde seg, de som er mest interessert, og så blir vi med, ja, blir vi med alle andre. Ja. Og vi er ferdig vann, så skal vi fortsette å plukke opp søppel. Altså, det er jo et tema som er veldig lett å fange opp, og vi forstår det veldig konkret, og det skaper jo en inkludering og et fellesskap også. Og det har vi sett. Det er jo noe å jobbe med fra de kommer som ettåringer til de går ut på slutten. Så det er veldig tydelig at det er et sånt fellesskap rundt det. Det er jo kjempestas å bli satt pris på den jobben vi og ungene gjør. Men det gjør jo at han bare får lyst til å fortsette. Ja. At den får skjer at det hjelper, skal du si, eller det, ja.